Vi skal se så vidt lite grann på Scratch 3. Som er blokkprogrammering. Jeg har tidligere laget så små kurs om Scratch 2. Men nå skal vi se litt på Scratch 3. Mest bare det som har med den oppgaven som dere har fått å gjøre. Så for å kunne bruke Scratch så må du jo gå til nettsiden til Scratch. Det lureste er at du lager deg en bruker, fordi da kan du lagre det du har gjort, og da komme tilbake og så hente det frem igjen. Hvis du ikke har laget deg en bruker, så må du lagre det på datamaskinen eller på minnepenn, og så ta det med deg. Så det er en del ulempe med det, så man bør lage seg en bruker for å kunne bruke Scratch. Det går også an å laste ned desktop-versjonen av Scratch 3, sånn at du kan installere programmet på din egen maskin hvis du har en Macintosh, en Apple-maskin eller en PC. Vi skal bruke online-versjonen her. Så det jeg har gjort nå, det er å gå til nettsiden til Scratch, og så har jeg logget meg inn. Du ser at brukernavnet mitt står der. Hvis man trykker på programmering her oppe, så vil man få opp programmeringsoppsettet til Scratch. Og det ser sånn ut. Det her ser jo litt forskjellig ut fra sånn som det så ut i Scratch 2. Men mye virker helt likedan som før. Det er en del forskjeller. Men hvis man har brukt Scratch tidligere, så vil man fort komme inn i det igjen. Så oppe på toppen her så står det forskjellige ting. Hvis jeg trykker på Scratch så går jeg tilbake til forsiden til Scratch. Da går jeg ut av denne programmeringen. Trykk på globusen, så kan jeg velge språk. Det har allerede vært norsk allerede. Så jeg tar fil, så kan jeg lagre det her. Eller lagre på datamaskin, eller hente ting fra datamaskin. Men for å lagre det på en fornuftig måte, så kan det jo være lurt å gi de her greiene et navn først. Så jeg kaller det bare for testing. Så trykker fil lagre nå. Du bør ikke trykke på legg ut, for legg ut det betyr at andre kan se det du har gjort. Så ja ja, hvis du vil kan du legge ut ting, men du bør vel helst ha gjort det ferdig. Så at det er noe som er verdt å vise frem da. Du kan også gå inn i veiledninger her og så prøve å lære deg ting ved å gå gjennom opplæring. Og de har flere kategorier her. Det kan kanskje være greit. Lage spill, fortellinger. Så det vi kan se på er jo det her med å lage fortellinger. Så i det her, den oppgaven som dere fikk, så skulle dere lage, eller bruke to figurer. Og de to figurene skulle animeres. Du skulle lage din egen bakgrunn. De to figurene skulle først presentere seg selv, og så skulle de begynne å snakke om noe. Helst en by eller et land. Du skulle også ha med lyd. Synes jeg husker. Så vi kan se på en del ting som du må få til for å kunne få til det prosjektet her. Så vi, først går vi tilbake. Og vi vil ikke bruke katta som figur, så derfor trykker jeg bare på krysset her sånn at katta blir borte. Hvis jeg skal ha en ny figur, så trykker jeg her nede. Hvis jeg bare klikker på katta der nede, kattefjeset, så får jeg opp alle de figurene som ligger inne i Scratch. Det lureste er vel å bruke mennesker. Du får lov å bruke de her dyrene eller tegneseriefigurene også. Vi kan bruke denne
batten, flaggermusa, sånn. Og da ser du at flaggermusa kommer inn i programmet her. Hvis dere har det bort, så kan jeg trykke på krysset igjen. Men det skal jeg ikke gjøre nå. Du kan forandre størrelsen på flaggermusa ved å skrive inn et annet tall her. Dette jo hvor mange prosent i forhold til det bildet der det snakker om. Så hvis jeg tar og skriver inn 50, så blir den bitteliten. Og hvis jeg skriver inn 200, så blir den veldig stor. De går tilbake til 100 igjen. Så kan jeg også sette retninger. Retninger er hvor den peker. Og da kan du trekke inn her og så velge retning hvis du vil det. Satt den bare tilbake til den veien, 90. Og så kan jeg jo velge hvor på skjermen den skal stå. Det er jo X og Y. Hvis jeg setter den til 0,0, så står den midt på skjermen. Det går også an å bevege den figuren ved å trykke på den, og så trekke den av gårde. Så hvis den nå slipper den, så ser du at X og Y har forandret seg. X'en er blitt minus. Så det er liksom et koordinatsystem her. Hvis du har hatt om det på skolen. Så X-aksen går den veien, vannrett. Og når vi er på 0,0, så er vi midt i, der er x lik 0 og y er lik 0. Så hvis jeg forandrer nå x til, la oss si, minus 100, så spretter han til venstre. Og hvis jeg forandrer x til 100, eller altså pluss 100, så spretter han til høyre. Vi går tilbake til 0,0. Der. Så kan vi prøve å se hva som skjer om vi skriver minus 100 der. Da går han ned. Og hvis vi skriver 100, eller altså pluss 100, så går han opp. Så den beveger seg da i koordinatsystemet, og den har en plassering inne i vinduet her da. Så det er scratch, både scratch 3 og den gamle scratchen, så er det minste du kan ha i x-retning, det er minus 480, og det største er pluss 480. Vi ser ikke hele skjermen her, hele den der spillerskjermen her. Det går også an å plassere ting utenfor det området, og i y-retning så går det fra minus 360, som er her nede, og opp til pluss 360, som er opp igjen. Men vi skal ikke se på akkurat det nå. Vi skal ikke se så nøye på det. Hvis jeg trykker på øyet her sånn at så vises figuren, og hvis jeg trykker på den, så skjules den. Vis skjul. Så kan jeg jo slette den. Jeg kan også forandre navn på den. Jeg kan skrive noe annet enn bat her. Jeg kan skrive flaggermus. Og da heter den flaggermus. Men hvis vi skal få ting til å skje, så må vi bruke programmeringskommandoen her borte. Du kan gå. Da vil han gå den veien. Vi kan snu den. Sånn. Han kan gå til et tilfeldig sted. Han kan gli av gårde til et tilfeldig sted. Da ser du at da glir han, han kan ikke bare hoppe. Vi kan få han til å peke i bestemt retning. Hvis jeg skriver inn minus 90 her, eller 270. Sånn. Når jeg trykker på den, så snur han seg opp ned. Vi kan også begrense rotasjonen, sånn at han bare snur seg fra side til side, at han ikke roterer. Jeg kan se hva vi har den der. Så jeg setter han tilbake sånn, og så trekker han ned. Så hvis jeg tar begrenset rotasjon til ikke roter, så da vil han noen gang røre litt på seg. Det eneste han nå kan gjøre, det er å
snu speilvendt. Hvis du ser på føttene her nede, så ser du at det er det som skjer. Ikke så lett å se på akkurat denne figuren. Så har vi utseende. Noe av det første på utseende er at du kan få den til å snakke. Så hvis du trykker si hei, så sier den hei. I 2 sekunder. Du kan endre antall sekunder, og du kan skrive inn noe annet her. Si hallo. Da sier han hallo i stedet. Og det har jo med det vi skal gjøre her. I det, den oppgaven å gjøre. Jeg kan legge til en annen figur. Som kanskje står litt i stil med han. Jeg vet ikke hva vi skal velge. Vi kan jo ta den her doggy-fyren, og så flytter han inn der. Vi ser om vi kan få snudd han rundt. Hvordan var det det igjen? Der, snur vi han andre veien. Flipper han sånn. Så ser det jo litt ut som de er med i samtalen, de her to andre. Men så når jeg klikker på hund, trykker på hund her nede, så ser du at det kommer opp et vannmerke av hunden der oppe. Så det jeg da legger inn i det her programmeringssaken her, det er det hunden gjør. Så jeg kan få han til å si hei. Da sier han hei. Og når det der vannmerket viser flaggermusa, så er det han du styrer. Hallo. Hei. Vi går inn i flaggermusen og tar bort noen av de tingene her. Vi ser litt på hvordan du kan få de der to til å snakke sammen. Det må bli i neste video.